Årsens YouTube-klipp, de tilnevnte hese. Clement Clark, smør. Jeg har det fornøy med papreje. Som jeg kan mamma munnen sige. Smør i fem eksis, jeg tror hun. Ja, men ta støndre nek mot loven. Sannhært Mariana. Sannhært og professionell Mariana. Jeg vil være professionell Mariana til et arbeid, til mer enn et arbeid, til mitt jobb. Jeg færger opp på morgenen, for jeg morgen med at, akkurat som vanlige folk. Og så færger Mariehøna i bunnen, så Mariehøna til gulvet. Og så færger man nattere hans færsang. Og FH-drangeren i Sørvei. En kafé har vi flere kunder til å sitte. Her med til andre bare i det, for kunden åker her. Rattet lekkere buffer og burger, der som vi får på grunnen. Velja årsens beste YouTube-video. Og her handa til heierstønna i Storun og Rastvei, Jonar Hammer. Ja, takk folk. Det har vært spøyens, det skulle være kvalt. Kjure skål, det skulle kjøre til med hans skålskar. Vi har valgt at velja beste YouTube-video. Og vinneren her. FH-drangeren i Sørvei. Som du vet, så det ikke FH-drangeren. Det stender her at FH-drangeren vel ur Kina til LA. Og han atas er vøyere til Hollywood. Og til at takke møtene som drevende, så har vi funnet hit FH-drangeren, Allan Sonny. Takk om. Vi vill säga tusen tack för att snägga ihop det som jag vet om. Och det tycker jag är skilt där vi blir vid. Det är vissa där. Tack för det.